Ja, guten Morgen, alle. Perfekt, das war eine Änderung im Teamplan. Zum Betrieb hat mir morgen Geburtstag fast Vorlesung am Dienstag und Donnerstag. Da war ich gebraucht, wenn ich noch mit einer Jahr mehr. Der EU, die digitale Vorlesungen zu Blickflüsterung, ist eine Kollision. Og kollisjon betyr jo da også først og fremst at studenter ved HVL, altså Økern, de har kolliderende forelesninger. Da må vi flytte på forelesningene. Da vi jo litt færre i dag, ser det ut til, enn vi kanskje ville vært. Men fortsatt er det jo ganske bra, da. Ja. Jeg skal gå gjennom de nye timeplanene. Og heldigvis har vi fått faste dager. Mandag og fredag. Mandagene har vi òg fått et fast klokkeslett. 13.15 til 15. Håper det passer for mange av dere. Det vil jo aldri passe for alle. Men håper det passer for de fleste, da. Fredagen er det litt ulike tidspunkt, så det er litt for å følge med på timeplanen. Skal jeg jo prøve å annonsere det. Ellers så har jeg på en måte ikke tenkt å starte med nyhetsoversikt, men det kunne jo vært fristende. Vi hadde jo da en stor nyhet. Tisdag, som jeg nevnte da. Bitcoin lovlig betalingsmiddel i El Salvador, og da det var det prosjektet, eller det eksperimentet, var satt i gang tisdag. Det blir jo spennende å følge da. Det kan nok gå begge veier, fordi det er litt tidlig. Jeg ser at det er litt dårlig å prøve å fikse på det. Ja. Vi ser. Ja, jeg får prøve å kanskje snakke litt høyere. Bruke mikrofonen jeg hadde sist. Godt forslag. Den er på hjemmekontoret, og nå sitter jeg på, ikke på hjemmekontoret, men på Vestlandsforsking, og har et litt dårlig headset, kanskje. Vi får vel bare leve med det. Ja, hva jeg snakket om El Salvador. Kan gå begge veier. Det er litt tidlig. Vil være synd om det. Forsøk bli utvikla seg negativt, men på en annen side, noen må gå føre her, noen må starte det her. Og jeg er ganske sikker på at flere vil følge etter. Og så hadde vi jo òg, jeg skal snakke lite om bitcoin-kursen, men mange av dere kunne vel ikke unngå å se at det var en kraftig dropp i kurs. Kanskje merkelig nok rett etter El Salvador gikk i gang med bitcoin. Den beste forklaringen jeg har sett på det, er det kjente uttrykket «Kjøp rykte, selg nyheten». «Buy the rumor, sell the news». Jeg tror det er en bra forklaring. Altså, mange forventet at kursen skulle stige fram mot lanseringsdatoen og gjorde seg klar til å selge seg ut med gevinst den dagen det var en realitet. Ja, nå lytter vi over på dagens tema, og det er Bitcoin White Paper. Jeg får del av skjermen her. Med dere. Nå skal vi se.
ook op bij dat er zeer dan. Oh, is het zo? Is dat een klant probleem zo, maar is dat wel? Ja. Vier voorlezing i dag. Och vi börjar med lite repetition och så går vi igång med det viktiga grundlagsdokumentet, alltså det här white paper right, på engelsk. Det är en timplan då. Som jag sa, måndag, faste tidspunkt måndagar 13.15 till 15.00. Fast och fredagar, nästan alla fredagar resten av hösten. Hej, vecka, det var en torsdag istället för fredag, men det är ja, långt ute. Men fredagar till lite olika tidspunkt, där det är dessvärre inte fast tidspunkt, så där måste jag följa med. Vi har ju snackat lite om arbetskravet och jag fick ett spörsmål om jag kunde få gå igång så fort som möjligt. Och det är ju en god idé. Jag ska ha lagt ut uppgåva allt nu. Och så lägger jag ut uppgåva efter kvart som jag går igenom nytt stoff. För det är ju inte vitsigt att lägga ut uppgåva så om ting, spørsmål om ting som det ikke har vært borte. Så jeg begynner med det, så de har mulighet til å svare på. Og så legger jeg ut fortløpende. De får en rikelig svarfrist. Jeg har sett 15. november, da er det 14 dager før eksamen. Jeg rekner med at det bør ikke gå nærmere inn på eksamen, fordi eksamenskontoret skal vel også gjøre noe og se hvem som kan gå opp til eksamen. Og så får jeg dessverre ikke kommentert hver enkelt sine svar. Med 208 studenter så blir det i overkant. Eller jeg fortsetter å gruble på hvordan jeg skal håndtere eksamen, men det er mitt problem, ikke Rikka. Jeg kommer til å legge ut svar på oppgaven mer generelt. Ja. Altså mer som en slags fasit. Og så var det spørsmål om tidligere eksamen, ja. Det har jeg jo lovet at jeg skal gjøre. Og spørsmål om de forrige forelesingene på YouTube. Jeg har ikke begynt å legge ut forelesinger på YouTube, men jeg skal gå gjennom, jeg skal se på det, og tror jeg skal gjøre det uten at det er et problem for dere. Det er jo som vi snakket om tidligere, det er noen ting som tilsier at en skal være litt forsiktig med det. Blant annet fordi det kan begrense aktiviteten, men så lenge de bruker chatten og ikke stiller spørsmål gjennom mikrofonen, så da vil det ikke være noe særlig problem, for da vil ikke det være synlig i det som blir lagt ut. Ja, dette er dagens tema. Og så er det en del av dere som naturlig nok er opptatt av pensum, og det er dette pensum henger sammen med forelesningene. Jeg må bare si at jeg forelesningene og presentasjonene jeg lager er litt, på en måte litt frie ifra pensum. De er selvsagt innenfor pensum, men jeg lager ikke presentasjoner for eksempel slavisk etter den här Narayan boken eller andra pensum. Samtidigt så är det fördel för dig att veta var hen finner i mer information om det jag har gjort. Bitcoin white paper är helt centralt. Det måste du lasta ner. Vi har inte alltid gjort det. Hoppas jag har gjort det. Och så
Når det gjelder innholdet i det dokumentet, så er det særlig kapittel 2 og 3 i Narayanan-boken. Og så anbefaler jeg absolutt at dere leser forordet i boken, som er skrevet av en som heter Jeremy Clark. Og noen av dere husker kanskje at det navnet også stod på artikkelen Bitcoins Academic Pedigree. For det var skrevet av Arvin Narayanan og Jeremy Clark. Men forordet gir en fin oversikt over tidligere forsøk på tidligere forsøk med å lage digital valuta, digitale kontanter. Forrige gang snakket vi om at Bitcoin ikke kom ut av ingenting, selv om det kom sin overraskelse. Det bygde på flere tiårs forskning og forsøk. Og det var et sitat fra Isaac Newton, som er helt sentralt da. Standing on the shoulders of giants. De har sikkert sett det tidligere. Det er brukt ganske mye. Noen av dere kjenner kanskje Google Scholar, så da er Google sin tjeneste for å indeksere og gjøre tilgang til vitenskapelige artikler på alle områder. Et mer og mer nyttig verktøy, og for deg og dere fleste studenter på heltid, så er vi sikkert kjent med det, og vil i hvert fall bli kjent med det. Hvis du ser helt ned her, så har jeg plukket opp Isaac Newtons sitat, Standing on the shoulders of giants. Ja. Alle grunnleggende elementer i Bitcoin var kjente fra før. Det geniale var måten det var sett sammen på en ny måte. Skal vi bare fort dra gjennom det her, og, som jeg har vist før, dette er opp. Grundprinsippet i blockchain för då lagringsmetoden i Bitcoin. Enkel transaktioner, en transaktion är då en betalning eller en värdeöverföring. Och många transaktioner blir samlade i en block. Och detta är då den första blocken, den startblocken. I alle blokkjeder må kodes for hånd, fordi det er ikke noe tidligere å bygge på. Du må på en måte dra dette i gang litt manuelt, om du vil. Og så går det mer eller mindre av seg selv. Og så er det her fingeravtrykket som er helt essensielt, og fingeravtrykket er da en hash. Og visse deler av blokket. Dette skal vi se nærmere på. Når visse felt i blokket blir hasha. Jeg har ikke noe godt norsk ord for hash. Jeg ser noen har brukt hacking. Jeg vet ikke helt. Jeg får meg ikke helt til å bruke det, men hash. Hashing er jo for så vidt å dele opp ting, hakke opp ting og blande ting. Sant? Så på sett og vis kunne du jo brukt det uttrykket, men selv om jeg er svært opptikken av å bruke norske ord og uttrykk, da har jeg et problem her, så kommer nok til å si hashing, hash og hashing. Med mindre de finner et bedre ord da. Og da fingeravtrykket da blir jo da en del av den nye blokken, og på den måten så får du hekta blokket sammen. Blokk 2 er at den peker tilbake på blokk 1, altså Genesis-blokk. Ikke omvendt, så når den skal traversere så det er så fint, altså lete seg fram på i blokkida, så må den gå baklengs. Og slik fortsetter da. I det uendelige.
Ja, og så var det øvelse vi hadde skissert i forrige gang. Nå vet jeg jo ikke om de har prøvd det her. Er det noen som har prøvd det, så kan de jo bare gi lyd fra dere eller si fra at vi skal gå kjapt gjennom det. Det her er innholdet i ja, romanen har prøvd det. Og det er det kanskje. Ja da. Jeg tipper de visste svaret, men det er jo litt artig å finne det ut likevel da. Skjermbildet her viser jo innholdet i Genesis-blokket. Godt spørsmål. Tallet helt til venstre her. Det må jeg si, jeg er litt usikker, men det er jo sekvenser i blokket da. Det er jo måten dette blir kodet på. Vi ser at det er jo gruppe på 16 tal her, et hexadesimalt tal. Nå er vi nye på ganske lavt nivå, altså lavt nivå med tanke på dybden i materien da. Men dette har jo med måten informasjonen blir lagret på nesten nærmest lavest nivå på datamaskiner da. Litt usikker på hvor dypt i den materien vi skal gå, men uansett da. Og hvorfor går de i stigende rekkefølge? Igjen, godt spørsmål. Skal jeg prøve å finne et godt svar på det til neste gang, kanskje? Hvis ikke andre, det er sikkert andre her som kan svare på det. Uansett da, informasjonen er kodet i det som heter heksadesimal representasjon. Heksadesimal er altså 16-tallssystemet. Og hvordan uttrykker du 16-tall? Hvis du bare har desimaltall å hjelpe deg med, da går det jo ikke, så da må vi ta i bruk bokstaver også. Så heksadesimale tall, de går fra 0 til F. Og denne biten som er markert gult her, er da denne her. Hemmelig, ikke så hemmelig, meldingen som Satoshi Nakamoto la inn i den første blokken. Og da skal vi se hva her om det kan. Hvis vi tok den rekke med tall, limte inn i en et konverteringsprogram. Da skulle de få svaret. Skal vi se om jeg klarer å vise det da. Ja, jeg vet hva som startet med 54. Hva skal jeg si til deg da? Jeg bare vet da. Nei, da er jeg jo liksom sett utav, ja, da er det jeg fant dette her. Ja. Det finnes noen gode svar. Det finnes noen bedre svar på det. Vi limer inn den strengen, altså den rekken med tall og bokstaver, konverterer den, og da får vi da den berømte setningen The Times 03 januar 2009 Chancellor on brink of second bailout for banks. Den er etter hvert ganske berømt. Jeg er litt usikker på, så de det som skjedde?
Godt forslag her. Meldingen var fra en avis framsida, The Times, så er det en engelsk avis, dagsavis, The Times of London. Og den beviste at Genesis Block ikke kunne ha vært laget tidligere enn den dagen avisen kom ut. Så du visste jo selvfølgelig ikke hva ville stå på framsida av The Times 3. januar 2009. Da visste vi knapt om det som jobbet i avisen. Så den rent teknisk beviste den setningen at Bitcoin-systemet kunne ikke ha vært startet før 3. januar 2009. Han kunne godt ha vært startet lenge etterpå, men det er vel ingen bevis for at ikke det var startet 4. januar 2009, sant? Men det kunne ikke vært startet før. Nå har vi en del andre bevis som tyder på at 3. januar var nok korrekt dato. Hva annet sier den setningen da? Hva vil det Satoshi Nakamoto fortelle verden med den setningen, utover at systemet ikke kunne vært sett i gang før? Ja, et banksystem som ikke fungerer, et finanssystem på randen av kollaps, rett og slett. Finanskrisen utspilte seg jo i 2008, høsten 2008, september 2008, for å være mer konkret. Jeg tror kanskje det var 15. september 2008. Men den hadde jo vært under utvikling, og jeg tror det begynte å bli klart for stadig flere fra 2007 utover at her var det et eller annet som neppe kunne fortsette. Og det rakna da i 2008, og den direkte foranledningen var jo konkursen i Lehman Brothers, stor investeringsbank. Det som kom overraskende på mange var jo at myndighetene ikke gikk inn og redda Lehman Brothers, og kanskje Lehman Brothers trodde selv at de kom til å bli redda, men det ble de ikke, og den fikk du i dominoeffekt. Banker som hadde penger til gode og Lehman Brothers kom plutselig i likviditetsskvis og sto i akutt fare for å gå konkurs. Og da gikk myndigheten inn med store hjelpepakker for å redde andre store finansinstitusjoner. Det var jo det som heter interbankmarkedet som holdt på å kollapse helt. Det ville jo vært en katastrofe av dimensjoner. Det ville vært som en finansiell skogbrann som brende ned absolutt alt. Ja, en annen artig betraktning er jo hvor du fikk for 5 pund den gangen. Neppe da i dag da, ja. Det har jo vært en viss nedgang i verdien på valuta. Det er jo et annet interessant aspekt da, som vi også skal komme bort i. Jeg er jo ikke helt enig i den, det er jo mange, vi ser det jo i den vetle Bitcoin-boken også, forfatteren legger stor vekt på inflasjonen, og hvor mye mindre penger den er verdt i dag enn de var for 10 år siden, 20 år siden, 30 år siden, 100 år siden. Men er det så interessant? Altså, det interessante her er kjøpekraft. At norske kroner har gått ned 40-50% verdi på 10-20 år.
er jo en stor sak. Hvis vi kan kjøpe det samme for, altså hvis vi får det samme for, ikke for samme mengde poenger, men hvis vi opprettholder kjøpekraft i år, betyr det vel egentlig lite. Men det skal vi diskutere litt senere, vi kommer til valuta og men ja, det er jo artig å tenke på at bestefar kunne kjøpe brød for noen øre, men hadde bestefar da noe særlig bedre enn meg? Det er jo på en måte kjernepunktet da. Nei. Hadde nok ikke da. Og er det rett å redde bankene? Det er jo også et kjempeinteressant og vanskelig spørsmål. Og så er det ikke, ja, produktiviteten øker mye mer enn en belønning. Det er jeg litt usikker på, men ser vi nå de siste par årene, altså hvis vi ser noe med pandemien, og vi hadde finanskrisen med en ganske formidabel trykking av penger. Så trykking av penger må de ta fikk i overført betydning. Det er ikke bokstavlig talt trykking opp sedler vi snakker om her. Vi snakker om andre mekanismer, men uansett, resultatet er jo mer penger i omløp. Men det ble jo nesten småtteri i forhold til det som er gjort nå under pandemien. Og her kommer jo den store dilemma og utfordringen. Når du tilfører samfunnet så store mengder med penger, og produktiviteten ikke er i nærheten, vil du ikke da få, før det senere, få en kraftig inflasjon? Det er jo mange i Bitcoin-verden som mener at det er uunngåelig. Jeg vet ikke. Altså, jeg tror trusselen er ganske reell. Selv om mange økonomer mener at den inflasjonen vi nå ser, da sier inflasjonen blir jo stort sett målt i løpet av siste året, sant? Siste 12 måneder, at den kan forklares med pandemien og at den er forbigående. Det vil jo vise seg da. Ja, Espen Sirnes er jo en kjent kritiker av Bitcoin. Han er vel så vidt et samfunnsøkonom og jobber ved Universitetet i Tromsø. Jeg vet ikke om jeg er i stand til å svare på det i spørsmålet. Da jeg kunne tenkt meg var å invitert Espen til å være gjest og utdype standpunktet. Men samtidig har jeg også invitert to økonomer i NTNU som jeg har vært litt i klinsj med i Dagens Næringsliv. Så vi får se. Hvis jeg ikke er interessert i å stille, så tenker jeg å invitere Espen. Vi må høre på kritikere av Bitcoin. Og det er viktig. Det er det vi lærer av. Ok, Genesis blokk, startblokk er ekstremt viktig. Og denne setningen har vært sitert utallige ganger. Lynn Alden er nevnt her, Rune. Kjempeviktig ressurs. Så jeg bare anbefaler ikke å hun er jo, går jo fra podcast til podcast, så de kan nesten ikke unngå å støtte på henne hvis de hører på Bitcoin-relaterte podcaster. Kanskje først og fremst What Bitcoin Did med Peter McCormack, og Rune har jo lagt ut gode tips. Peter McCormack har jo en slags intro-serie til Bitcoin. Hva er Bitcoin? Og det er ulike gjester som forklarer ulike aspekter ved det.
i högsta grad lärorikt. Så har jag anledning, har jag tid, sett igång alltså podcasta i ovärderlig källa till, till kunskap. Det är i alla fall min erfaring. Jag brukar massa tid på det. Jag har brukt massa tid och brukar fortsatt massa tid på att höra på olika podcaster. Vi ska se och höra på lista upp och utväxla erfaringar. Maja, om den första blocken så sa Forskina kom upp och koda för hand, så att säga, han måste ju då. Han, hon, eller ska jag säga hen. Ja. Vi vet ju som jag att vi vet inte vem Satoshi Nakamoto är. Det enaste jag vet är att det är inte Craig S. Wright. Det kan ni citera mig på. Yes. Eller inte jag då. Jag tror inte det. Par tre ting vi ska se på i denna blocken. Så, för exempel, den har en transaktion, det är alltså en bitcoin-överföring i denna blocken. Det är en output, alltså en, det är en inkommande transaktion och det är en utgående transaktion. En bitcoin-transaktion må ha minimum en in och minimum en ut. Kan ha många invärdiga, ska se på senare dag, och kan ha många utvärdiga. Men här är alltså en in, en ut. Och den rejer sig ju självklart om dessa 50 bitcoin som var tilldelt finnaren av de första blocken. Och finnaren av de första blocken, det var ju enkelt. Det var ju hen som lagade blocken. Så det var en present från Satoshi Nakamoto till sig själv närmast på födelsedagen. Det var ju flott. Och Satoshi Nakamoto fick flera belöningar efter kvart. Så bitcoinsystemet surra och gick. Okej, okay, över till Bitcoin-dokumentet. Jag sa väl också att det finns en norsk översättelse. Torbjörn Bull Jensen och en del andra men sällan har lagat en norsk version. Jag ska se om jag finner den och lägga den ut på Canvas. Kan ju vara nyttigt. Vi ska gå igenom detta dokumentet nästan ord för ord. I hvert fall sektion for sektion. Jeg skal se om jeg kan få fikse, se om jeg finner, ja, det er bra at de hører fortsatt, men så jeg vet ikke helt hva som skjedde. Fint. Vi skal gå nøye gjennom alle deler av dokumentet. Nu vet jag att det var publicerat 31 oktober 2008 och det var cirkulerat till e-postlista med Cypherpunks och det är då en samling nerdar, stark opposition till statlig kontroll, har utvecklat mycket nyttig programvara, krypteringsbaserat för att hålla på personvärn. Personvärn och släppa undan först och främst staten, må jag säga då, har varit det drivande för den grupperingen. Och Satoshi Nakamoto kom ju sannsynligt från den här grupperingen. Sätt igång 3 januari som vi såg från Times-uppslaget, eller Times-referensen. Och den har gått, vi säger kontinuerligt sedan gång. Ticka och gott. Vi ska se på bitcoins puls, eller bitcoins hjärteslag om du vill.
Det er ett slag per tiende minutt. Noen sier at det er en låg puls. Andre sier at det er en perfekt puls for i blokkjeda. Vi skal se på det. Men siden 3. januar har den tikket og gått. Det har vært et par tilfeller der det har vært litt hikke i systemet. Men det har vært ordnet ganske fort. Det finnes også en såkalt annotert versjon av Bitcoin-dokumentet. Finner de her på Fermat Library. Og annotert betyr jo da å ha Bitcoin-dokumentet med anmerkninger eller kommentarer. Nyttig. Anbefaler absolutt å se på det. De her ble stilt en del spørsmål og gitt en del svar på ulike deler av dokumentet. Så over på dokumentet selv. Vi begynner med overskriften. Bitcoin er peer-to-peer electronic cash system. Altså, Bitcoin er digitale kontanter. Egentlig en digital representasjon av sedler og mynter. Med den viktige forskjellen at det ikke er en sentralbank som står for utgivelse, men et nettverk av private brukere. Men altså, først og fremst digitale kontanter. Flott, da har vi fått i lenka til oppetiden til Bitcoin. Det er bra. Første setning i dokumentet sier litt om målet her. Målet er at digitale kontanter, eller electronic cash, som Satoshi kaller det, at det skulle gå direkte fra en part til mottakeren, fra betaler til mottaker, uten å gå via en institusjon, ofte kallet bank, kan jo være andre betalingsformidler også, men vi tenker jo først og fremst på bankeren, det er jo da som er en av bankeren sine sentrale oppgave. Men målet er da å få det til å skje uten at du trenger å ha en tredjepart, en bank eller andre imellom. Det ville i så fall være noe helt nytt. Det hadde vært prøvd mange ganger tidligere, men alle tidligere forsøk feilet. Og når jeg sa at mottakelsen av Bitcoin-dokumentet var lunken, for å si det mildt, så må vi også se det med bakgrunnen i at det hadde vært så mange forsøk og mange feilinger at de fleste trodde at ja, enda et. Det er omtrent så nyheten om at noen har funnet evighetsmaskin. Ja, særlig. Du blir ikke voldsomt entusiastisk fordi du rekner med at det er et nytt forsøk som feiler. Og slik var reaksjonen nesten unisont, bortsett fra Helfini, så det kanskje også. Peer kan jo her være både menneske og maskin, sant? Men et peer-to-peer-nett, Nordenettverk er jo først og fremst et nettverk av noder. For en av også de klienttjener, Norde, og Bitcoin er jo da den siste typen nettverk. Så kommer det en ny setning i sammendraget. Digitale signaturer er en del av løsningen, men hovedfordelen går tapt hvis vi fortsatt må stole på en tredjepart for å unngå dobbelt bruk, double spending. Altså, da Bitcoin først og fremst løste, var problemet med dobbelt
bruk. Altså at du kunne gjenbruke en og samme mynt. En digital mynt er i utgangspunktet lett å kopiere. Digital informasjon er jo kjempeenkelt å kopiere. Hvordan skal du hindre at samme bitcoin ble brukt to ganger? Hvis du ikke skulle ha noen i midten til å kontrollere det hele. Det var den store utfordringen. Og det var det største problemet bitcoin løste. Og det var ikke nok med digitale signaturer, som Satoshi skriver. Det er viktige, men ikke tilstrekkelig. Tidligere forsøk på digitale kontanter, blant annet DigiCash, utviklet David Chaum, var jo lovende forsøk, men David Chaum klarte heller ikke å fjerne mellomledding. DigiCash var avhengig av en tredjepart for å fungere. Og flere andre forsøk det samme. Og da Satoshi foreslår er å bruke et node til node nettverk sin del av sin viktig del av løsningen. Ja. Bitcoin var den første som løste dobbeltbruk, double spending problem. Liten slik finurlighet. Hvorfor står det «we» der? Betyr det at det var flere som skrev dokumentet? Noen som har synspunkt på det? Ja, Håkon, helt rett. Du valger å bruke «we» når du skriver akademiske artikler, uavhengig om det er en eller flere forfattere. Og bruken av «we» peker egentlig tilbake på forfatteren pluss den som publiserer artikkelen. Altså, du tar med publiseringsorganen også, eller redaktøren om du vil. Ofte skriver du artikkelen på vegne av deg selv og redaktøren eller den som publiserer. Det har vært en tradisjon. De forstår det «we» selv om du skriver helt alene. Så det er ikke noe bevis på at det var flere som står bak bitcoin. Ja, nettopp. Send du limit til Craig Wright. Kanskje ikke. Neste setning i sammendraget. The network timestamps transactions by hashing them into an ongoing chain of hash-based proof of work, forming a record that cannot be changed without redoing the proof of work. Her er en ganske metta setning, inneholder mye. Det er litt i å fordøye. Tidsstempling og transaksjoner er en viktig del her. Derfor en del av ordningen og sorteringen av transaksjoner og en del av på en måte også sikkerheten her at transaksjoner må følge en viss tidslinje og tidshorisont. Du må vite hva som kom før og etterpå av transaksjonen. Det er ekstremt viktig. Og så har vi hash-begrepet da. Hash-metoden er viktig på flere områder i bitcoin. Både på transaksjonsnivå og på blokknivå. Så da Satoshi her sier jeg at nettverket, det samlet nettverket av noder, det tidsstemplet transaksjonen av den. Og hesser det inn i en stadig veksende kje av hash-based, altså
hashtag proof of work. Og på den måten så lager du en, en rekord, altså et nytt innslag, en ny transaksjon, som ikke kan bli endret uten å gjøre om proof of work-delen. Dette er noe da, i hvert fall etter min erfaring, er dette noe da som er vanskeligst å forstå med Bitcoin, men det er samtidig kjernen i Bitcoin. Proof of work, så en konsensusmetode, hvordan den er med å sikre Bitcoin-nettverket, og hvorfor denne graveaktiviteten er så viktig, altså mining-aktiviteten. Ja, då tror jag att jag kan en pause för mig då via det i dokumentet. Ja, då möttes vi att kvart över idag.
Hier. Så begynner med at den, eller vi holder fram før vi stopper før pausen. Og vi var kommet til tidsstempling av transaksjoner. Vi skal håpe at det, der har vi presentasjonen. Det var den her lange, innholdsrike setningen nå. Men tidsstempling av transaksjoner viktig for å ordne det i rett rekkefølge. Vi skal se et eksempel på det nå litt senere. Hashing av transaksjoner og blokker i en stadig voksende blokkjede. Ja, det var det her hash-begrepet da. Jeg litt skeptisk til å bruke hacking, men hacking kan jo få deg til å forstå hva som ligger bak metoden da. Nå skal vi gå gjennom de viktige kryptografiske funksjonene i Bitcoin senere, så jeg går ikke mer inn på det her. Vi skal komme inn på det senere. Så viktig her at du kan ikke gjøre en forandring på det som da lagret på blokkskjeden, uten at du må gjøre om at det regnes ikke. At du må gjøre om at det proof of work-arbeidet. Det ganske viktig. Og mengden arbeid, altså hvor arbeidsomt det jo faktisk skrevet inn i blokkskjeden. Nærmest hogget i stein. Du kan ikke jukse deg til å slippe unna med mindre arbeid enn det som var gjort tidligere. Du må gjøre samme mengde arbeid som tidligere for å eventuelt gjøre om en transaksjon eller forandre på transaksjoner. Ganske viktig. Så kommer en setning her om den lengste kjeden. The longest chain not only serves as a proof of the sequence of events witnessed, but proof that it came from the largest pool of CPU power. Det der med lengste kjeden viktig begrep. For i Bitcoin, og da alle andre blokkjeder som baserer seg på proof of work, bevis på arbeid. Jeg kommer også til å bruke proof of work her, enda et engelsk begrep, men det såpass innarbeidet i all litteratur, at det blir litt vanskelig å bruke bevis på arbeid sin omsetning. Så ja, vi får bedre over med det. Den lengste kjeden alltid den rette, men ikke nødvendigvis den lengste i betydning antall blokker. Det den kjeden som har mest samlet reknekraft bak seg. Altså husk at reknekraften egentlig lagret sin del av hver blokk. For da står det en vanskegrad, et tall som gir vanskegraden. Det lagret i hver blokk. Du kan rekne deg frem til hvordan kjeden her som har den største samlet reknekraften bak seg. Og det den rette kjeden. Det viktig når det kommer en ny bruker. Du skal etablere en egen fullnode, og du usikker på hva den rette blokkkjeden nå. For det kan være forgreininger. Og derfor må du jo vite hvorfor en av de forgreiningene den korrekte. Så det en liten fun fact her. Ordet blockchain finner vi ikke i originaldokumentet. Satoshi han skrev chain of blocks. Så ordet blockchain da har kommet til etterpå på. På norsk bruker vi selvsagt blokkjeder, og ikke blockchain. Hadde lyst til å skrive blockchain på eksamen for
ikke stryk, men minuspoeng. Nei, det gjør jo ikke da, men vi finner at det var det. Setning. The network itself requires minimal structure. Messages are broadcast on a best effort basis, and nodes can leave and rejoin the network at will, accepting the longest proof of work chain as proof of what happened while they were gone. Godt spørsmål her. Kan en miner, altså en graver, med mer enn 50% og reknekraften i nettverket godkjenne transaksjoner som egentlig ikke skulle være mulig? Nei, det skal vi se på. Hva kan du gjøre med mer enn 50% av reknekraften i nettverket? Da kan du for eksempel gjennomføre en dobbelt bruk, en dobbelt spending. Du kan også sensurera. Du kan reversera transaktioner, ja, det är rätt. Du kan lösa upp blocket. Och du kan för så vidt kasta ut transaktioner och sensurera transaktioner på den måten. För exempel bara inkludera dina egna. Och teoretiskt sett så kan du ju göra det så det nu snackar vi ytterst teoretisk möjlighet, det är lite sannsynligt då. Du kan i teorien løser opp alle blokker helt frem til startpunktet, og da kan du omskrive for så vidt hele historikken. Men da lager du på en måte en ny stor seng. I Bitcoin er det ganske usannsynlig, for ikke å si helt usannsynlig. Du kan ikke stjela bitcoin, nei du kan ikke da, men samtidig hvis du skulle klart å skrive om hele bitcoin-historikken, så ville det jo nesten hatt samme effekt da. Men igjen, det er kun teori. Det som ikke er teori, er jo siste kommentar her. Siste spørsmål. Ikke nødvendigvis i en forgreining med nye regler, men la oss si at du i tenkt tilfelle kontrollerte hele reknekraften, og du hadde hele all hash rate, så det heter. Ingen andre kunne forstyrre deg. Da kunne du litt i rå mak løse opp blokket bakover og laga nye transaksjoner, men du trenger ikke, og du kan ikke skrive om reglene. Det kan du ikke gjøre med. Du kan jo som sagt prøve det, men da vil du støte på andre problem. Men du kan løse opp blokket, omgjøre transaksjoner, og du kan på den måten ødelegge ganske mye. Men reknekraften i bitcoin gjør det egentlig praktisk, så å si praktisk umulig. Interessant her er at andre konsensusmetoder, og først og fremst av proof of stake. I proof of stake koster det ingenting, og i teorien, det koster det ingenting å skrive om historien. Fordi det ikke basert på proof of work, det ikke basert på at du må gjøre en arbeidsinnsats. Du må bare sette av et depositum, det som heter stake. Du må bare sette av et depositum, og så er det du som får godkjent nye blokker. Ja, det er også en viktig, det er viktig selvteoretisk element her, at hvis du hadde skaffet deg så mye reknekraft og gjort og begynt å rekke opp igjen blokkia, så ville jo bitcoin tapt det meste av verdien. Du ville skyte deg selv i foten da. Viktig kommentar for Kjetil her, fordi og det spilteoretiske er ekstremt viktig i bitcoin og for alle åpne blokkia, alle kryptovaluta. Du kan gjøre ting, sant, men bitcoin vil møste verdien, og hva var da poenget?
Jeg kunne jo tenke seg at det var et statsangrep, da. At det ikke var økonomisk motivert, men at det var for å ødelegge bitcoin. Det er jo ikke helt utenkelig, da. Men, ja, hvordan vil proof of stake håndtere forsøk på omskriving av historien? Det er jo da, de må jo inn med fisk og gulrota. Gulrota er jo at du får belønning når du oppfører det fint, og du blir straffet hvis du oppfører illojalt. Samtidig er det et innebygd problem i proof of stake at det ikke koster noe å skrive om historien. Og en annen ting er, vi skal komme inn på dette med, når vi snakker om konsensusmetoder, vi bare nevner det. Det koster heller ikke noe å ri to hester, altså, og satse på to forgreninger. Og der må det også inn kontrollerende ting for å unngå at det skjer. Altså, i bitcoin så vil det jo koste. Hvis det skjer en splitt i blokkida, så vil det koste å forfølge begge forgreninger, altså prøve å jobbe på begge forgreninger. Da måtte du utføre proof of work på begge to. Det vil jo koste. I proof of stake koster det i utgangspunktet ingenting. Det er det som heter nothing at stake. Så det er et problem. Så Ethereum prøver å løse på sin måte, og det blir spennende å se hvordan det skal komme i Ethereum 2.0. Det blir spennende å se. Da tenker vi litt senere når vi kommer til konsensusmetoder mer spesifikt. Nettverket krever minimal struktur. Dette minner antageligvis, forhåpentligvis, om da Arild Jansen gikk gjennom tirsdag. Altså internett som et kallet dumt nettverk. Minimal kontroll i nettverket, og kontrollen ligger først og fremst i endepunktet. Altså et ende-til-ende-system. Bitcoin kan også beskrives som et ende-til-ende-system, der det er minimal kontroll i, på overordnet nivå. Og som det står i sammendraget, noder kan forlate nettverket og koble seg på at senere, akkurat før de lyster, da har ingenting de kommer og går, og spiller ingen, har ingen betydning for Bitcoin-nettverket som helhet. Det er designet slik at folk kan hoppe på og av i fart, så å si. Og hvis du da kobler deg på at det ikke har vært borte en stund, så kommer jo da spørsmålet inn, hvis det nå har vært en forgreining her, hvorfor er grein skal du da anerkjenne seg den rette? Og det er da de som har mest samlet reknekraft bak seg. Da kan du ikke satse her på feil grein, når du da skal synkronisere på nytt at det. Ja, da med konsensusmetode, proof of work, proof of stake, det er en kjempe sak og en kjempe diskusjon. Så vi kunne brukt mange forelesninger på bare da spørsmålet. Så jeg også sier i kommentarene, men jeg tror kanskje vi må forlate deg denne omgang og så heller plukke opp at det senere. Da var sammendraget i Bitcoin-dokumentet, og nå tenker jo de sikkert at det er ok. Skal vi gå så nøye gjennom dokumentet, så blir det vel resten og høsten da, når vi er i mål. Og nå skal ikke vi gå gjennom resten, setning for setning, skal ikke da. Vi skal ta kapittel for kapittel. Det skal vi gjøre, og så skal vi via noen kapittel mer tid og oppmerksomhet enn andre. Og til den interessante diskusjonen som er i chatten, jeg sa også at jeg skal legge ut chatten på Canvas
För det är massa nyttig information som man ska ihåg göra. Bitcoin-dokumentet har 12 kapitel. Och det ska vi gå igenom ett och ett. Och vi startar med introduktionen. Och då, så då i klassisk och klassisk vetenskaplig artikelvis startar du med en introduktion. Det är en standard uppbyggning av ett vetenskapligt artikel. Så då vet du, vad är poängen med artikeln? Vad är motivationen här? Och Satoshis motivation, det är ju avhängigheten av en tredje part som vi må, så hen menar vi må pröva att komma bort från. Det särskilt handeln på internet så är i fokus här. Och då avhängigheten av tredje parts finansinstitutioner. Och den är helt avhängig av tillit till dessa institutioner. Till exempel kreditkortinstitutioner, kreditkortbetalningar som nu är det vanligaste på nätet. Du har inte möjlighet för det som vi kallar icke-reversibla betalningar. Alltså på ekonomispråk är det också heter finalitet. Alltså ändlig uppgör. Att en betalning är ändlig och inte kan tillbakakallas. Vi vet ju att i kreditkortsystemet så kan du ju klaga och säga att denna transaktion som visar på utskriften, den stämmer inte. Jag har inte gjort att köpa här. Och så ser ju kreditkortsällskapet på dem. Och så ger du dig eventuellt medhåll eller inte. Hvis de gir deg medhold, så er det jo noen som taper penger. Du kan si det er både et pluss og et minus, men antageligvis er det mest minus med det. Fordi å reversere betalinger, det betyr at noen må, det blir en kostnad for noen. Og det blir stort sett en kostnad for den sosiale varer og tjeneste. Og denne kostnaden ligger jo da innbakt i gebyr. Är ganska högt för alla kreditkortbetalningar. Det första ögonkast så kan det se ut att vi inte betalar något. Vi betalar inte gebyr när vi betalar med kreditkort. Men vi betalar väl indirekt. För de som säljer dig vara eller tjänster köp emot betalning på kreditkort med kreditkort får inte den summen som du betalar. Hvis du betalar 1000 kronor för en vara så kommer det kanske fram 950-975 kronor, jag vet inte helt, till mottagaren. Och resten, vi snackar om 2-3%, försvinner i lomma till olika aktörer på vägen, och det är en ganska lång kedja med aktörer. Det är detta Satoshi Nakamoto vill till livs. Och det är då så beknyttar den här höga kostnaden till avklaring och betalning av mediation. Alltså du ska, hvis du protesterar på en betalning, på en transaktion, så innebär det en kostnad för dem mot kreditkortsällskapet i en av banken. Gå in och se närmare på transaktionen och driva lite efterforskning. Finna ut, är det rätt vad du säger? Är det fel? Detta kostar. Allt detta kostar. Tillsammans så blir det en ganska hög pris. En annan viktig ting är att när du betalar med kreditkort och så vid all anbetalning så lägger du igen spår. Du lägger igen mer information än nödvändigt. Personvärde är viktig för upphovspersonen av Bitcoin. Och så ju den här grupperingen så detta springer utifrån, där är personen extremt viktig. Och svindel är oundgåelig i ett klicksystem som vi har idag.
Så att vi konkluderar med att det trängs ett elektroniskt betalningssystem som är baserat på kryptografi och inte på tillit till finansinstitutionerna. Och menar att det är ett uttryckligt bevis genom finanskrisen. Och föreslår då Bitcoin som en lösning på det här dubbelbruk-problemet, double spending. Det var motivationen så att vi kom med introduktionen. Så går hem vidare och beskriver transaktioner i detta systemet. Först kommer det en viktig definition. Och det är definitionen av en elektronisk mynt, alltså en bitcoin. En bitcoin är i kia av digitala signaturer. Det hörs lite märkligt ut, men detta är då en bitcoin. Det är i kia av digitala signaturer. Spörsmål om personvärme i bitcoin. Det är ett gott spörsmål, viktigt spörsmål. Jag såg bland annat att Edward Snowden har kritiserat bitcoin för att ha för dålig personvärme. Inte bara Edward Snowden, många har kritiserat bitcoin för att ha för dålig personvärme. Och det är med en viss rätt. Bitcoin är pseudonymt, det är inte anonymt. Det är möjligt att knyta avsändare och mottagare till reella personer. Så de kräver en del arbete, kräver en del forskning. Men detta är en kämpeutfordring och det blir jobba med olika lösningar på detta, ska man säga, problem eller utfordringen då. Samtidigt så det är ett dilemma här. Vi önskar mer bättre personvärn i bitcoin. Helst att det är möjligt med anonyma betalningar. Samtidigt så vet ni att det vill bli våldsamt vanskeligt att svälja för myndigheten. Så till bättre personvärn bitcoin får, till vanskligare blir det för myndigheter runt om i världen att svälja detta. Med alla de krav som nu är till kundinformation och anti-kvitvasking. Det här är en viktig kamp framöver, men det blir jobba med bättre personer i bitcoin samtidigt som jag vill utfordra myndigheten. Ja, denna kia av digitala signaturer. Hver eier overfører mynten, altså en bitcoin, til den neste ved å signere en hash av den forrige transaksjonen og den offentlige nøkkelen til neste mottakeren, altså neste eier. Det riktig som da er kia av digitale signaturer, og så da er definisjonen på en bitcoin. Igjen kanskje litt vanskelig å få hodet sitt rundt. Men vi ska ju ducka ner i gröten och se om vi klarar att finna ut det likaväl. Viktigt att tänka på att detta är det som löser dubbelbruksproblemet slik Satoshi startade eller begynte med i sammandraget. Det är inte digitala signaturer och kia och hasha transaktioner och för så vidt. Blocket är inte där för att säkra bitcoin mot förändring och mot dubbelbruk. Det är proof of work. Och här har vi då en central figur i bitcoin-dokumentet som visar den kia av digitala signaturer. Så då utgör det en bitcoin. Då är definitionen på bitcoin. Och vi ska pröva då att nästa upp i den figuren här. Hver av dessa
Ja, det forslag til, det finnes jo uendelig mye bra på nettet og på YouTube, så absolutt anbefaler jeg å komme med et forslag her. Som kan være grei å se på for å få litt bedre forståelse av dette. Hvilken boks her i figuren representerer en transaksjon? Så figuren viser da tre transaksjoner. Og transaksjonen starter egentlig til venstre eller før transaksjon 1. Den starter med eier 0. Men det kan være flere før da òg, da. Men iallfall for å få sammenheng i dette, så må vi starte med faktisk transaksjonen før transaksjon 1. Og eier 1. Eier 0 sender en transaksjon til eier. Og det gjør eier 0 ved å signere en hash på transaksjonen. Og den transaksjonen, den blir signert, eller den hashen blir signert med eier 0 sin private nøkkel. Transaksjonen sier at det er eier 1 sin offentlige nøkkel som er den rette mottakeren av transaksjonen. Så når eier 1 skal bruke den bitcoinen eller sende den videre, så må nettverket sjekka, ja, er eier en den rette mottakeren av denne transaksjonen? Og sjekka de at eier en kan vise fram den offentlige nøkkelen som var oppgitt i transaksjonen? Og hvis det stemmer, så kan eier en signere en ny transaksjon, eller basert på den transaksjonen han fikk, basert på den bitcoinen han fikk fra eier null. Signerer da en hash over transaksjonen med sin egen private nøkkel. Og oppgir eier 2 sin offentlige nøkkel som mottaker. Eier 2 gjør jo det samme når hun skal bruke bitcoin videre. Enten hele eller deler av transaksjonen. Og slik går nå dagene, som det heter. Slik går dette i på en måte nærmest uendelig kjede av digitale signaturer som da blir kjeda sammen. Og denne kjeden av signaturer uttrykker da at bitcoin flytter seg fra person. Person. Jeg skal se på denne YouTube-videoen etterpå. Det anbefaler jeg de andre til å gjøre òg. Spørsmål om eller kommentar til gebyr her. Transaksjonsavgift. Men jeg lurer på om nå har jeg egentlig bare kommet gått igjennom første del av dagens presentasjon. Jeg lurer likevel på om vi skal bruke resten av tiden til å diskutere litt det vi har gått igjennom. Fordi det er såpass både tungt og essensielt at jeg foreslår at de stiller spørsmål til Lars Jørgen nå, så at vi prøver å svare på det i lag.
Jeg tror det folk her ute så det bedre å svare på ting enn meg også, om vi begynner oss av. Scenariefiguren, den ganske essensiell. Og merk at dette er på transaksjonsnivå. Dette er ikke en blokk, dette er en transaksjon som da eventuelt vil gå inn i blokk sammen med tusen andre transaksjoner. Men dette er en enkel transaksjon. Og hvordan den blir kjedet sammen. Her er det i kjede på to nivå. Transaksjoner er kjedet sammen. Det vil si, etter hvert så Bitcoin skifter eier, så danner det i kjede av digitale signaturer. Og så er det også blokket kjedet sammen på et annet nivå. For her er det to kjeder egentlig. Vi kunne jo på sett og vis kunne vi kalle Bitcoin i transaksjonskjeder og ikke blokkkjeder. Det er like mye i transaksjonskjeder som det er blokkkjeder. Som er helt skjønner da. Den distinksjonen den er ganske viktig. Hvordan ser du når den siste Bitcoin er frigjort? Ja. Hvordan ser du da? Da må gebyret som blir lagt på transaksjon dekke graveren sine utgift eller kostnader. Og det store spørsmålet er jo da, er det da så stor aktivitet i nettverket at det er nok gebyr til å betale for sikkerheten? Eller går da sikkerheten kraftig ned? Blir Bitcoin da mindre sikkert, fordi det blir ikke lønnsomt å grave. Det er et stort spørsmål, men etter hvert som tiden utvikler seg, så må gebyr overta mer og mer av betalingen. Spørsmålet her om det er grenser for hvor mange transaksjoner kan være i blokk. Det er ikke minimumgrenser, det kan være null transaksjoner i blokk, det vil si. Det vil alltid være en transaksjon, og det er Coinbase-transaksjonen, altså den belønningstransaksjonen, den vil alltid være i en blokk, men det kan være null andre. Og så er det en øvre grense på hvor mange transaksjoner det kan være i blokk. Det er en av de store diskusjonstemaene i Bitcoins historie, blokkstørrelse, og vi skal bruke en del tid på å forstå hvorfor det har vært, og for så vidt det er også et slikt diskusjonstema. Det resulterte blant annet i en splitting av Bitcoin-nettverket i 2017. En ganske dramatisk ting, en dramatisk historie, så enda voldsomt bra. Vi skal gå gjennom den historien i detalj for å lære av den. Øvre grenser på transaksjoner, det er i fysisk grenser på 1 megabyte per blokk. En Bitcoin-blokk kan ikke være mer enn 1 megabyte stor. Og da er spørsmålet hvor mange transaksjoner kan vi presse inn i. Fordi transaksjoner er jo ulik størrelse, så vi kan ikke gi noe eksakt tal på transaksjoner. Så ble det gjort en forandring i teoretisk blokkstørrelse. Ikke den fysiske blokkstørrelsen, den ligger fast på 1 megabyte, men det ble gjort et knep, skal vi si. Kallet SegWit, Segregated Witnesses, som gjorde at ved å skrelle vekk signaturer, så får du plass til flere transaksjoner i den 1 megabyte blokken. Så dagens øvre grense er, jeg tror det er en plass mellom 3 og 4000 transaksjoner. Gitt, hvis du da rekner en minimumstørrelse på en transaksjon, den enkleste formen for en transaksjon, hvor mange transaksjoner kan du få plass i? Jeg tror det er langt 4000.
Ja, mange gode kommentarer her om hva som skjer når belønningen etter hvert Ja, han går jo gradvis ned og forsvinner jo helt i 2140, men du kan si alt om. I dag er det 6,25, i 2024 er det 3,125, i 2028 blir det vel sannsynligvis halvparten av 3,125, og så videre og så videre. Altså, vi kommer til, la oss si vi kommer til 2030, ut i 2030-tallet, så er det ganske lite belønning i form av antall bitcoin da. Da er vi på under 1 bitcoin. Og hvis bitcoin har omtrent samme verdi som i dag, så må enten gebyret kraftig opp, eller så går regnekraften i nettverket ganske mye ned. Det her er et dynamisk på en måte, spil som kan gå opp og ned. Ja, segwit, blokkvekt, nettopp. Hvor mye plass transaksjonen tek i blokken, i blokket, ikke spesielt antall, helt rett da, så de nevnte. Ja. Ja, jeg tror det rett å si at når vi snakker om transaksjonskje og blokkje i bitcoin, så kan vi si at hver mynt er i kje av transaksjoner, så igjen er lagret i blokkje. Jeg tror det rett å si det på den måten. Hvordan sender du privatnøkkelen din for en transaksjon uten å avsløre den? Ja, det er et godt spørsmål. Den vil du, den må du ikke gi fra deg, og den må du holde så avskilt fra den digitale verden som mulig. Da skal vi snakke en del om. Det er flere måter å gjøre det på. Men du må ikke komme på avvege. Da er bitcoin tapt. Er privatnøkkelen avslørt, så er det game over for den bitcoin som den nøkkelen kontrollerer. Så enkelt er det. Så den må du passe på, så den kjærest, nesten den kjærest du har. 4 megabyte blokkvekt. Ja, strålende. Jeg tanker er jo at jeg dropper presentasjonen og leter ikke noen kommentarer, for du vet jo det meste. Men kanskje det viktige her er at jeg ikke nødvendigvis går igjennom absolutt alle lysarker jeg har. Jeg tror jeg må prøve å minne meg selv på det, at jeg blir sett og mye tid til spørsmål og svar, og at de da kommer med de fleste svarene. Det er rett og slett strålende. Jeg lærer en del av det, og jeg lærer masse av det. Bitcoin SV, ja, så vidt, altså den splitten som skjedde i 2017, fork, så det da er på engelsk, hard fork, fordi det er en opprettelig og inkompatibel endring av reglene. Den ga oss først Bitcoin Cash i tillegg til Bitcoin Core. Bitcoin Core er den ekte Bitcoin. Det er den vi snakker om. Når vi snakker om Bitcoin, så er det Bitcoin Core. Alle andre Bitcoin, og det finnes, jeg tror det finnes over 100 som har Bitcoin i navnet, er uinteressante her. Det kommer ikke til å offre det i en gram. De må gjerne overstudere det, men det blir ikke gjort helt. Det er Bitcoin Core dette kurset handler om. Men vi må selvsagt se på historikken og hva skjedde når det var splittinger. Vi fikk Bitcoin Cash, en avsporing av Bitcoin, 1. august 2021. Så var det uenighet i Bitcoin Cash-miljøet igjen, så førte til Bitcoin SV, eller Bitcoin Satoshi's Vision, og her har vi Craig S. Wright, så, hovedmann og arkitekt bak. Så Bitcoin SV er en hard fork av Bitcoin Cash. Så det er helt korrekt oppgitt her.
Og helt rett også blir sagt at her var det mer blokkstørrelse, konkret blokkstørrelse enn blokkvekt. Jeg mener, og de får korrigere meg, jeg mener at hverken Bitcoin Cash eller Bitcoin SV har innført Segwit. Stemmer det? Slik at det er på en måte den rene fysiske blokkstørrelsen de forholder seg til, og ikke blokkvekt. Jeg tror da, men dette vet de mer om enn meg. Og i Bitcoin Cash, igjen er jeg usikker, og igjen skal ikke bruke så mye tid på det, men jeg tror dagens blokkstørrelse i Bitcoin Cash er 8 megabyte, stemmer da. Og i Bitcoin SV er det et eller annet vanvittig høyt. Altså Bitcoin SV, ja. La meg bare si en ting, det er ren. Nei, jeg kan ikke si at det er en svindel. Nei, jeg kan ikke si det. Ok, vi får tenke hva vi vil. Helt enig med kommentaren der. Vi skal ikke bruke tid på å diskutere det marginale fenomenet. Vi skal kun hvis det er opplysende for Bitcoins historie og utvikling. Det er helt rett. Andre spørsmål her. Vi kommer til å ta opp at dette og i neste vika tror jeg starter med figuren og går gjennom den. Hvis de har, jeg skal sjekke den videoen og se om det finnes andre videoer som de kan se på. Ja, la meg ta det før jeg glemmer det da. Det har vært snakk om forgreininger, ja, det skal vi gå, det skal vi gå grundig gjennom. Jeg skal love. Men la meg helt til slutt, det var diskutert diskusjonsplattformer, altså hva skal vi bruke av verktøy? La meg nå kjøre en, helt på slutten her, en liten test da, på de som nå er i dag. Hva slags diskusjonsforum bør vi bruke? Fire. Også at noen ikke har stemt. Ja. 36 og 42. Ja, jeg er vel en av de 42, så det er vel kanskje 41 da. Kom igjen, fire siste. Jeg er jo, jeg må jo si, jeg er svært enig med Stine da, og Alex. Og så har jeg tenkt at, ok, hvis de insisterer på å bruke Facebook, så får de en bit av det sure eple og reaktivere kontoen min fra 2009 eller hva det nå var. Så det ser jo her ut så PewDiePod er en knepen vinner da. Og Canvas og andre. Det jeg skal gjøre er jeg skal ta med meg dette til, jeg skal gjøre høst ifra resten av det. Og se om jeg får gjort det, for jeg er jo over 200, så det kan være greit å få svar for deg om jeg ikke deltek i dag, men vi får se. Jeg skjønner den innvendingen til å komme med at Curipod, enda en plattform som tillegg til Canvas, tillegg til alt det andre de må bruke, ser den. Samtidig så er min erfaring fra tidligere kurs at lite aktivitet på Canvas, jeg vet ikke
Det er litt begrenset verktøy da, kan det da si at da. Ellers, det hadde jo vært en fordel å bruke Canvas, klart. Det er læringsplattformen. Men dette kan vi jo prøve ut også. Hvis vi ser at vi får opp aktiviteten på Kuripod, så hvordan fungerer det bra, så kan vi prøve å bruke den. Når vi først logger inn og har den oppe, så er det jo på en måte bare en ny fane og ikke så mye stress. Nei, det er jo et godt poeng. Både det med at Canvas er litt rotete, men også det, faktisk, det er jo litt aktivitet på Canvas. Så det er jo en fordel at vi kan samle oss om en plattform. Da. Hvis vi skal bruke to flere, så blir det litt stress. Hvis resten også er av den oppfatningen at Kuripod at vi tester ut annet, så har jeg litt lyst til å prøve det. Jeg bare ser mer litt annet. Da sier jeg takk for i dag, og så skal jeg prøve å følge opp nå med få ut forelesningen på Canvas, få ut sett kommentarer, ja, forskjellige ting. Og så husk på mandager 13:15. Vi snakkes kommende måndag. Takk for i dag.